skrik og Ferdinand finne, da må Garborg-klubben være rett rundt i hjørnet. Hei. Hei, hei. Velkommen til oss. Kom inn. Ja, takk. Det greit om jeg også får komme inn igjen nå? Ja, men hvis du, bare hvis du lover å oppføre deg. Ok. Ja, jeg må spørre de to som satt ute her og så. Nei, de 30 menn, de. Men kanskje du skal fortelle litt om Garborg-klubben? Ja, vi en liten sammensveisa gjeng på 200 medlemmer som møtes 5 kvelder i uka for å snakke om Garborg og dele våre Garborg-erfaringer. Vi har også en del faste aktiviteter. Sjå! Sjå! Jeg har tegnet Arne Garborg! Sjå! Det her ligner meg på en Arne Dag Østigar, men det for øvrig en ganske vanlig feil. Ja, det veldig stor entusiasme her, men det kanskje andre ting også? Ja, vi har også bytting av Garborg-kort og masse andre saker som gøy og spennende. Hvor han Arne Garborg? Jeg har bare et kort. Han Arne. Nå har jeg sjefen selv. Jeg elsker Garborg. Han er så løs. De to som sitter så rolig her, hva holder de på med? Ja, de øver seg på å skrive Kolbotn-brev og Knudaheibrev. Det foregår mye rart her, det skjønner jeg veldig godt. Men han som står der med kaffekoppen din, hva det han holder på med? Ja, han lærer han. Sjå, nå tek jeg til å mime. Arne! Læreren, Haugtussa. Nei, nå får du ta deg sammen. Dette jo alt for enkelt. Det så klart, deres lidelse kan ikke være dyb når de enda gidder å forsørge på å finne ord for den. Ja! Riktig! Hva? Sitter du og leser Henrik Ibsen? Ja. Det fjerde gangen jeg tar deg i dag. Kom deg ut! Bra. Det ofte det skjer slike ting? Ja, særlig med han. Han forstår ikke viktigheten med Arne Garborg. Det er ikke bra. Og så går han ut. Han gjør det. Ja. Det en sånn hemmelighet den vil ikke ut med, fordi folk blir så nærmest til å komme her på besøk. Så det er fint der, men klokka 12 natten. Hva i alle dager? Hva er det her for noe? Hva er det? Synes nå, jeg har sett det her før. Hva det som foregår her borte? Ja, det en egen dokumentarfilm vi har laget om Garborg. Men påstår dere at det dere som har laget det her? Nei. Ja, jo, mener jeg. Jo, det vi som har laget den filmen. Jeg tror dere har stjålet det opptakene våre. Nei, det har vi vel ikke. Tror du ikke at jeg kjenner igjen de opptakene som jeg selv har gjort med Arne Dag Østigar, kanskje? Tydeligvis ikke, for det opptaket her har jeg gjort av Arne Dag Østigar. Du en rabulist. Dette skal ikke ha noe av. Nei, ro deg ned. Nå det på tide å framføre favorittsitatene våre. Slapp med far din. Det underlig å høre hvor sånn for meg. Gunnar Mart, ennå heitere. Her, du lyver. Nei, jeg gjør ei. Nå var også ballen på at jeg sa Garborg-idioter! Oi! Nei, nå er det nok! Kom, vi tek han! Ja, det var siste innslaget der, i en sending som har gått helt smertefritt for seg. Så det gjenstår kun for meg å si tusen takk. Og ønske velkommen til... Thank you.
Phil Kalbotten in a theater near you. From Homemade Productions.